Makeup Monday! Og så med det håret her, så føler man seg jo litt sånn... Og håret mitt, som er så brutalt fett akkurat nå, ønsker dere et godt nytt år. Håper dere har fått en superbra start. Jeg har allerede dritt meg ut, så jeg krysser fingrene for 2019. Jeg har sovet med strikk i hele natt i håret mitt, det er derfor det ser sånn ut, men ok. Nå er det endelig på tide med vanlig video igjen, og jeg skulle egentlig bare sette opp kamera i sted for å bli kjent med det, og dybdeskarpheten og bla bla. Jeg har brukt så jævlig mye tid på det her nå, og jeg fikk så mye energi av det, og jeg sto liksom foran her og bare, ok, hvis jeg står her, får jeg fokus, hvis jeg står her. Så lastet jeg det inn på Mac'en, og så, faen, jeg savner å være på den PC-skjermen. Så da tenkte jeg at, da starter vi med årets første video! Den her, vi vil, her da. Det er jo ikke irriterende da. Neida, oi. Tror vi bare lar det ligge. I denne videoen her så tenkte jeg at jeg skulle ta en liten rip-off av Gen X Pen, en av mine favoritt amerikanske YouTubere, fordi drit i om det er litt rip-off, det er jo ikke noe originalt content på YouTube for tiden, så da tenker jeg, da slenger jeg meg på. Jeg skal gå gjennom hele min, som dere vet, lagret greiene på Snapchat, og så skal jeg gå helt ned til januar 2017, og så skal vi bygge oss oppover, fordi der tror jeg det er lagret jævlig mye gøy. Jeg har veldig mye forskjellig på Snapchat, så jeg kommer til å blurre ut i tilfelle det kommer opp noe som jeg ikke vil dele med 10-åringer. Vi kan begynne med bildet jeg la ut på nyttårsaften i fjor, hvor jeg skrev: du innser ikke hvor full du er før du går på do og ser deg selv dypt inn i sjelen. Og det er veldig sant. Det kommer når dere blir gamle nok til å drikke alkohol, så har dere det momentet. Jeg lover dere. Hvorfor prater jeg som noen har dødd veldig brutalt? Over til været. Neste story som kommer er, jeg holdt på å dæve av latter, fordi jeg og Camilla, vi satt og så på film, og så satt hun med chipsposen planta godt i fanget sitt, mens hun satt og spiste og spiste. Så jeg recordet hver gang hun tok en ny i munnen, sånn at når man så hele storyen, så så det som hun satt sånn her og spiste, bare så her det. Vent litt, det er faktisk noe før det. Der jeg og Camilla bodde før, så var det kanskje sånn 10 minutter å gå til en deli, så vi pleide av og til å gå ned dit hvis vi var dritsultne midt på natta, for da var det ingenting som var åpent, og noen ganger på veien dit, kunne være ganske morsomme turer. Det som er litt dritt med hun, det er at uansett når tid på døgnet den må tisse, så må... Hva er det? Lenge! Det som er så dritt da, må hun... Det er at hun er nødt... Mjau! Faen! Det som er dritt med hun da, det er at uansett tid på døgnet, så er hun nødt til å gå ut med den, fordi at hun må tisse. Til dere som sliter med hvordan dere skal dekorere stua deres, her kan jeg gi dere noen tips. Jeg var så overtrett. Ber du ikke meg? Oslo er så stille nå, 3 på natta. Godt brød. Steik! Ni hao, wek! Kjøp snart! Er du sikker på det der? Wek, jeg mener... så lurt, kanskje, eller? Bitch much? Ja, her kommer den spisegreia. Jeg sover med en motorbåt. Hvem er det? Hvem faen var det? Oh no! The black hole! No! No! Ok, jeg tror jeg bare lar den være her. Her kommer det noen morsomme snaps, ifølge meg da. Fordi jeg vet ikke, det er en sånn greie når jeg er jævlig hyper sammen med Camilla, så ler jeg av alt. Nei, men... Tjenere kekset, står du der og snivler? Hva skal liksom politiet gjøre? Unrape deg? Boomer jeg? Jeg ser ikke noe på grunn av kekset. Jeg ser ikke. Ta meg frist, du. Pannekake. Ja, ok. Vi har hatt våre morsomme stunder da, for å si det sant. Skal vi gå litt opp her da? Ja, så var det jo disse rumpebildene da, de er fremdeles ganske viktige å ha fram når man er på fest. Fordi man er usikker og ønsker jo bekreftelse på alt man gjør. Åh, ja, vet du hva? Det bildet her husker jeg så godt jeg og Ole tok. Og så la vi det ut på Instagram, og så skrev vi sånn, vi venter barn. Den og den datoen, hjelp oss med navn, og mange bare, er du gravid? Hæ, ikke Ole homofile? Åh, fy faen, det tok så jævlig av, og jeg tror vi fikk spørsmål om det flere måneder etterpå, no joke. Dette er
Andre gangen, tror jeg, vi møter Markus, jeg og Ole. Vi møtte han jo helt likt på byen. Og så ble vi med han hjem en dag, for han skulle ha bursdagsfors, eller han skulle ha et eller annet, han skulle ha noen festgreier. Det var kjempekoselig. Vi lå oppe til 4-5 alle sammen, og vi tindret, og vi hadde det så gøy. Jeg husker, jeg likte så godt det bildet her. Jeg synes det var så fint. Og så var det en venninne av meg som skrev til meg på Snap bare, det ser ut som et bilde for en IKEA-katalog. Bare, fy faen, Janne, gjør jo det. Så har vi jo det bildet som gikk viral, kan man si det. Det var veldig mange brukere på Instagram som la ut det bildet her. Jeg synes det er så fint. Det er så fint. Fy faen, hva flawless jeg er på det bildet her. Åh, her var vi jo... Hva faen var det stedet het for noe? Nei, jeg husker ikke, men det var med Nordic. Og det var så hyggelig! Jeg koste meg så mye på den turen. Ja, Camilla, vi lekte oss veldig mye. Herregud, ja vel, det var greit. Her hadde jeg akkurat farget håret, vet du. Knæsjrødt. Veldig nydelig. Jeg savner den fargen, altså. Helvete. Åh, gullsnutten. Oi, aggressiv match. Her også er vi så fine, så kommer jævla Andreas i bakgrunnen og ødelegger hele bildet, men fy faen! Her er vi stemming, jenta mi. Der var jeg full, for å si sånn. Oh my god. Jeg klarer ikke å se på det her, jeg klarer ikke å se på det her. Og det verste jeg vet er når folk roper sånn i bakgrunnen, for jeg... Åh nei, oh my god! Første gang jeg møtte Jonas, det var kjempehyggelig, han var så søt, men han var så... Jonas, jeg vet ikke om du ser på, men du var så, husker jeg, du var så stille. Og så kom denne søte gjengen her fra skolen til Markus, de som lagde den dokumentaren om meg på Gullsnutten. For en fin gjeng! Når det var fotoer jeg gjennom vinduet. Fy faen. Daniel og alt. What do you say? Hit the road, Jack! And don't you come back no more, no more, no more, no more! Jeg husker den dagen her så godt. Jeg fikk plutselig jævlig vondt i revva. Hoppla hei, hoppla, hoppla hei. Hoppla hei, hoppla hei. Hva er det jeg elsker? London vet ikke helt. Ja, det her var rett før vi flyttet. Ok, hør nøye etter på denne her nå, ok? Se på bildet. Jeg bare, du bare filmer meg nå, du bare filmer meg nå. Fy faen, det her blir så gøy. Og så jeg bare, ok. Og så, jeg bare, ling, put that thing in. Og på dem var latter fitt i helvete. Ja, her har de fått nøkkel, vet du. Hva er gira? Hei, er dere Apple TV her? Ja, det har de helt sikkert, men du må spørre han der, for jeg jobber ikke her. Fy faen, jeg bare, nei. Det gjør du ikke. Drep meg! Åh, det her husker jeg så godt. Det her gjorde vi så mye av i sommer. Vi var og spiste... Åh, men det håret her blir jo bare verre og verre. Vi gjorde så mye av det her hver sommer. Satt og grillet i Frognerparken. Åh, det er så hyggelig. Håper vi gjør det mye i år også. Her vet du, Ola har funnet sin mann. Ganske pen mann, da. Her har vi den dagen jeg lagde en video med Madcon. Og det var så gøy. Hvis dere ikke har sett den, så kan dere linke den i beskrivelsen. Den er så morsom. Når du venter på noe godt, venter du sikkert hva det er. Her står vi oppå en sånn der ting, så vi er liksom høyere enn de andre. Ingen skam! Pride! Hvorfor gjør jeg så mye dumt? Meg og papsen, vi var på kanotur, og en ting som var ganske morsomt med den kanoturen var at når vi var på vei tilbake igjen, midt på fuckings sjøen, liksom, så kommer det en båt med en familie, og den ene båten bak dem var det sånn 2-3 jenter som bare, hei Nelly! Jeg bare, fy faen! Midt på sjøen! Åh, meetup på Karmøy, det var så hyggelig. Fy faen for en entusiastisk gjeng som bor der. Her er jo disse tre frøknene da, som var med mye i den ene videoen. Veldig hyggelig at dere kom bort. Her er første dagen som YouTube-lærer på YouTube-skolen. Det var så ekstremt gøy for noen kule barn. Pappa!
Klar for NRK Super. Det var så gøy. Klar for serietitting, vet du. Koser oss. Bildet her hadde jeg faktisk på Tinder, og det var så bra opening line for veldig mange av de guttene som skrev. Miranda sings. Fy faen. Det var en bra kveld, altså. Fint i helvete. Altså, jeg setter meg fast i de tegningene her hele tida. Smile human and take a selfie. Åh, fy faen, den her. Jeg hadde ledd så mye av meg selv i hele mitt liv. Hei. Jeg heter Tina. Åh, herregud. Hallo, jeg heter Tina. Jeg er 20 år. Og jeg... hat norsk. Og halvt kinesisk. Ja, fy f***. Prøver å være en god roomie, ja. Dette har jeg feilet på mange ganger. God morgen, alle sammen. God morgen, storebror. Stekka! Ok. Tror du jeg følte meg supermodell her, eller? Ja, ja. Nok en dag på... Ja, nei, jeg har egentlig ikke ord. Åh, første og eneste gangen jeg har rappellert. Fy faen, hvor stolt jeg var, ass. Dette er en video jeg ikke fikk lov til å legge ut av Kristine på Snapstory. Unnskyld, Kristine, men denne her er jo morsom. Ok, Kristine, don't hate me, but this is kind of funny. Dette er når man er på vei til Thailand. Du er så søt! Åh, alle disse barna her, de er så søt! Oh my god, jeg samler det så mye. Ja, dette her også var ganske tøft gjort av meg, synes jeg, men Kristine backa meg opp der. Det var... Men det var et så jævlig helvete, fordi jeg hadde ikke fotstøtte, så jeg måtte liksom sitte opp og holde beina opp hele tiden, og jeg ble så sliten i lårene. Jeg var stiv i flere dager etterpå. Åh, for faen, jeg husker det her så jævlig godt. Den her er jeg så stolt av. Ja, jeg ble litt sånn småbetatt av en random på T-banen. Aldri til å se han igjen. Er det noen som kjenner han igjen? Noen som vet om det er, eller som kan gi meg nummeret hans? Ok, det er ikke så veldig mange flere morsomme snaps nå. Men jeg har noen veldig gamle snapper, som jeg har lyst til å vise dere også, fordi jeg synes at de er morsomme. Bare se den her. Ja, da er jeg midt i ingen steder. Dritfett. Med farfar og pappa på tur. Treige jævler. Hvorfor er alle mannfolk så jævlig treige? Jeg trenger ikke på penger og piler. Jeg går til svim når det begynner å regne. Gøy. Vil du hilse på følgerne mine, pappa? Pappa? Synes du jeg ser som en gutt når jeg har håret bak sånn i strikk? Ja. Ja? Wow, thank you. Men kommer vi oss inn i den hytta hvis det begynner å regne nå? Nei. Nei. Det er perfekt. Hvorfor ta letteveien når du kan ta vaskeleveien? Det er min... Oi, faren, det var mykt gjerde. Jeg går her, jeg tror jeg. For båtas. Hva er det her for noe? Pillebue? Her er det ikke lov av den. Nei vel, ikke svar. Greit. Ja, hva synes du om å være farfaren min? Synes du det er hyggelig? Farfar. Det er video, så du kan... Farfar. Skal jeg ta deg på ryggen, farfar, så du ikke brekker lårhalsen? På disse steinene. Har du hørt meg breke forresten? Hva du gjør? Jeg hoppet opp igjen av egen vilje. Hvorfor det? Jeg
Fordi jeg ville vise at jeg var Magic Mike. Folkens, vi fikk til videoen til slutt. Kjempedeilig å være tilbake igjen, og jeg gleder meg til mye bra content. Jeg skal prøve å komme med masse original content og ikke stjele alt fra alle andre. Gjerne kom med forslag til hva slags videoer dere har lyst til å se. Jeg vet at dere har lyst til å se dusjtanker under dyna, så det er ingen vits å si. Men noen andre ideer, noe nytt nå kanskje? Who knows? Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp, og snakkes vi igjen i neste video. Arim!